Newtons første lov er en lov som virker veldig rar til å begynne med. Den sier at når summen av krefter som virker på et legeme er null, så er fart og fartsretning konstant. Så når det ikke virker krefter på et legeme, eller det for eksempel er to like store krefter med motsatt retning sånn at summen blir null, så er enten legeme i ro, eller det beveger seg i en rett linje med konstant fart. Det første er helt greit. At et legeme kan være i ro når det ikke virker krefter på den, er lett å forstå. Men at legeme kan bevege seg med konstant fart, uten at det virker noen krefter på den, er ikke intuitivt. Tenk for eksempel på en fotball som triller bort ved banen. Den kommer jo til å stoppe til slutt. Forklaringen er at i praksis alltid virker krefter på ting som har fart. Ballen vil oppleve bittelitt luftmotstand, som er en kraft, og det er i tillegg en kraft kalt friksjon som virker mellom bakken og ballen og bremser den. Hadde du derimot sparket ballen ut i verdensrommet fra et romskip, så hadde det ikke virket noen krefter på den, og den ville gått i en rett linje med konstant fart helt til den traff noe eller kom inn i et tyngdefelt. Men la oss tenke på det på en annen måte. Tenk deg at du sitter i et fly. Mens flyet står på bakken er kraftsummen null. Så tar flyet av, farten øker raskt, og det virker krefter i fartsretningen. Det kjennes som du trykker bakfra mot seteryggen. Til slutt slutter flyet å akselerere og beveger seg med konstant fart i en konstant høyde. Nå kjennes det ikke lenger ut som du presses bakfra mot seteryggen. Det føles faktisk veldig likt som når flyet var i ro på bakken. Grunnen til at det ikke kjennes som det virker store krefter på deg, til tross for at du beveger deg med en fart på en kvart kilometer i sekundet, er at kraftsummen igjen er null, fordi du beveger deg med konstant fart. Newtons første lov virker også andre veien. Dersom du vet at objektet er i ro eller beveger seg i rett linje med konstant fart, så er kraftsummen nødt til å være null. Dette kan man trenge til å regne ut hvor stor noen krefter er. La oss for eksempel se på når du står stille på bakken. Kraftsummen må være null, så normalkraften må være like stor som tyngdekraften. Du kan derfor regne ut størrelsen på normalkraften ved å ta masse ganger tyngdeakselerasjon. La oss for eksempel si at du har masse 75,0 kg. Da blir tyngden din 735 newton, og normalkraften må også være 735 newton. Dersom en bil beveger seg med konstant fart, må kreftene den bruker til å komme fremover være like store som kreftene som bremser den, som for eksempel luftmotstand. Når man regner på krefter, er det veldig lurt å lage en figur og tegne inn piler for kreftene som virker. Det er viktig at disse pilene begynner på riktig sted. For avstandskrefter, som for eksempel tyngdekraft, begynner pilen i midten av legemet, som vi også kaller massesenteret. For kontaktkrefter bør pilen begynne i kontaktpunktet. Det er også lurt å definere en positiv retning, slik at du kan avgjøre hvilke krefter som har hvilket fortegn. Om vi ser på personen med masse 75 kilo som sto i ro, så kan vi definere positiv retning oppover. I så fall er normalkraften 735 newton, og tyngdekraften er minus 735 newton. Vi kan også definere positiv retning nedover. Da blir normalkraften minus 735 newton, og tyngdekraften 735 newton. Begge deler fungerer like bra. Når et legeme beveger seg, så får du ofte enklest utregning ved å velge at positiv retning er lik fartsretningen. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.